Dette er en rask gjennomgang av hvordan man legger til penger på Nintendo 3DS, og hvordan man kjøper og laster ned spill. Når du går inn på Nintendo eShop, så går det rimelig raskt før alt er loadet, så det er bra. Det er et par måter du kan gjøre det på. Enten så kan du gå bort hit og velge Add Funds, eller du kan gå i menyen her og ned litt igjen og velge Add Funds. Du kan enten bruke kjøpe ferdig kort med verdi på, som du skraper og så skriver inn nummer her. Eller du kan gjøre som jeg skal gjøre nå, legge til penger med hjelp av Visa-kortet. Da kan du altså velge 100 kroner, 200 eller 300 kroner. Og du kan maksa 1000 kroner på kontoen. Vi tar og legger til 200. Kan velge Visa eller Mastercard. Jeg velger Visa. Da er det bare å skrive inn tallene, men det får ikke dere se. Sånn, da vil det se ut, og velge Add Funds. Her vil vi se. Sånn, da har jeg fått 200 kroner inn på min Nintendo 3DS-konto. Og da tenkte jeg at jeg skulle velge den her, Super Mario Land. Det kom vel ut i 1989. I hvert fall i Japan. Her kan vi velge å se litt mer om spillet. Det er skjermbilder på spillet som vi kan se her. Det er jo greit for deg å få et visst inntrykk av hva du kjøper. I tillegg så pleier det å være trailer til spillet som er her. De er vel gjerne på rundt et halvt minutt. Sånn, da vet jeg hva jeg kan forvente når jeg kjøper. Da er det å velge kjøp her. Trenger ikke lese meg. Dette spillet koster 32 kroner. Det er jo greit. Velge kjøp. Så er det bare å vente på at spillet lastes ned. Som ser så går det forholdsvis raskt.
spillet lastet ned. Så kan du velge å se kvittering hvis du vil det, eller... Sånn ser den ut. Fortsett. Og så må vi jo spille det spillet hele tiden ned. Pakke det ut. Og start.